Vi snakker jo veldig ofte om partene i arbeidslivet. Og det er i grunn tre parter i arbeidslivet. Det er jo myndighetene som er den lovgivende forsamlingen. Og med myndighetene så inkluderer vi da departement og direktorat. Sånn at myndighetene lager lovene, og departementene og direktoratene de jobber fram forskrifter til lover. Og derfor sier vi lov og regler og forskrifter i arbeidslivet. Så er det jo to andre parter. Det er jo arbeidsgiver og arbeidstaker. Arbeidsgiver har jo ofte tilslutning til arbeidsgiverorganisasjoner som for eksempel NHO og Virke. Og så har arbeidstakerne sine organisasjoner hvor man kan være medlem, for eksempel Fellesforbundet eller LO og så videre. Og som en del av det så er arbeidsmiljøloven med på å lage spillereglene på jobb. Lov om arbeidsmiljø, arbeidstid og stillingsvern. Arbeidsmiljøloven. Ja, arbeidsmiljøloven. Paragraf 1-1, det handler om hvordan vi egentlig skal ha det på jobben. Den snakker om at norsk arbeidsliv skal være helsefremmende, at vi skal ha rom for å ta opp temaet på jobb. Den snakker om at vi skal forsøke å ha et inkluderende arbeidsliv. Og det er jo ofte et læreplansmål. Og av og til så skal vi jo reflektere litt over hva vil det si å ha et inkluderende arbeidsliv. Er det plass for alle på jobb? Er det plass til å være litt forskjellig på din jobb? Tenk litt over det. Og så arbeidsmiljøloven tar jo høyde for å lage grunnlag for at vi har trygge, gode og forutsigbare arbeidsforhold på jobb. Paragraf 2-1, den handler jo om arbeidsgivers plikter. Og det er klart at arbeidsgiver har jo veldig ofte et overordnet ansvar for hva som skjer på jobb. Men i paragraf 2-3 så kikker det inn at arbeidstaker har også noen plikter i forhold til det å medvirke på jobb. Du kan ikke bare melde deg ut av HMS-arbeidet for eksempel og si «Nei, det passer meg ikke». Du har en plikt å medvirke. Sant? Arbeidslivet handler ikke bare om rettigheter, det handler også om plikter. Paragraf 3-1 i arbeidsmiljøloven, den er veldig viktig. Vi kan kalle det mammaen til HMS-arbeidet. Paragraf 3-1 stiller noen helt klare krav og forventninger til hvordan vi skal jobbe med helse, miljø og sikkerhet på jobb. Og den danner også utgangspunktet for internkontrollforskriften. Paragraf 4-1, der finner vi litt mer sånn generelle krav til og forventninger til arbeidsmiljøet vårt. Og det er klart at vi plikter, og det er veldig ok at vi er aktivt med. For det er jo sammen vi skaper det gode liv på jobb. Internkontrollforskriften. Hallo. Paragraf 1. Formålet. Sjekk den ut. Hva er hensikten med denne forskriften? Forskrift om systematisk HMS-arbeid i virksomheter. Internkontrollforskriften. I paragraf 5 så finner du mer om innholdet i forhold til jobb med helse, miljø og sikkerhet, eller HMS. Her kommer det også fram litt om hva som må dokumenteres, hva som må være på plass. Veldig ofte så er det jo en HMS-plan som danner grunnlag, og den kan være skrevet på et papir. Men veldig mange virksomheter nå for tida har jo en HMS-plan og HMS-relatert arbeid, som for eksempel sikker jobbanalyse, på en app, på enten telefon eller på et nettbrett som du har med deg ute på jobb. Like fullt så er det viktig å kjenne til hva er spillereglene. I internkontrollforskriften så fremgår det også at det er mange andre lover og regler som spiller en rolle. Ja, arbeidsmiljøloven står jo sentralt selvfølgelig, men du har jo andre lover som lov om brann- og eksplosjonsvern kan spille inn. Forurensningsloven spiller jo en rolle i forhold til avfallshåndtering. Avfallsforskriften spiller en rolle i svært mange virksomheter, uavhengig av bransje. Så klart det er mange lover og regler å forholde seg til. Men nå har du i hvert fall fått innblikk i internkontrollforskriften. Ikke bare sjekk ut lovdata.no og finn fram lover, regler og forskrifter som passer for ditt yrkesfag. Noen
lover og regler er jo allmenngyldig, men så har du veldig mange spesifikke lover, regler og forskrifter, og særlig forskrifter i forhold til hvilken bransje man er i. Det er klart at bygg- og anleggsbransjen har nok litt andre regler og lover og forskrifter å forholde seg til enn om du jobber for eksempel med IKT eller service- og administrasjonsfag. Internkontrollforskriften gjelder i hvert fall alle virksomheter, alle typer virksomheter. Og så et siste tips da. Arbeidstilsynet.no, knallbra nettsted. Her finner du gode, nyttige artikler. Her finner du temabaserte artikler, gjerne med forslag, gjerne med eksempler. Og nede på siden så står det veldig ofte hvilken lov eller regel eller forskrift som det temaet omhandler. Så sjekk ut arbeidstilsynet.no. Dem er tiden.